Målet med timen i dag, den ser dere her. Vi skal finne språklige særtrekk i vårt eget miljø. Så skal vi også lære oss noen fagbegreper. Dialekt, sosiolekt, språklig variasjon og språklige særtrekk. Og så skal dere få bruke tenkeskriving når dere skal få lov til å skrive en fagtekst. Det er målet med den økta vi skal ha i dag. Det første vi starter med, det er at jeg nå skal fortelle dere min språkhistorie. Jeg er født i Oslo og oppvokst på Østlandet, derfor snakker jeg østlandsk. Mammaen min, hun kommer fra Nord-Norge, og hver sommer så reiste jeg til Nord-Norge på ferie. Og det jeg gjorde når jeg kom dit, var at jeg begynte å snakke sånn som vennene mine der. Jeg sa disse i stedet for huske, og æ i stedet for jeg. Og etter hvert så flyttet jeg til Trondheim. Og det som har skjedd med dialekten min, er nok at jeg har tatt i bruk litt sånn trønderske særtrekk. Jeg har begynt å si sjø, selv om det høres litt rart ut sammen med min bokmål kanskje. Og så har jeg litt sånn tonefall, som er typisk for trøndersk. Så det er helt tydelig at de stedene jeg har bodd, og de menneskene jeg har møtt, har vært med på å påvirke hvordan jeg snakker. Da er det deres tur. Nå er det dere som skal få bruke tenkeskrivinga til å skrive ned tanker på hvordan deres egen språkhistorie er. Det som er viktig er å skrive så mye som mulig, og hvis blyanten stopper opp, så skal dere bare fortsette. Enten å skrive på siste ord, eller bare skrive noen nye ord, til at dere får blyanten i gang igjen. Så blyanten skal være i bevegelse hele tiden. Og dere får ca. 3 minutter til å skrive ned alle tankene deres. Tenkeskriveoppgaven «Min språkhistorie» er tenkt som en bevisstgjøring for elevene i forhold til det tema vi skal jobbe med, som handler om dialekter og språkbruk. Og gjennom tenkeskrivinga så får de satt tankene sine på arket, og de får på en måte bruke sine egne erfaringer og sine egne refleksjoner på hva som har påvirket språket deres. Stopp! Det må jeg si. Her gikk blyanten som bare det. Bra jobba. Da skal dere få lov til å dele det dere har skrevet med de på gruppa deres. Jeg er jo født og oppvokst i Trondheim, og jeg har en far fra Stockholm og en mor fra Trondheim, da, så jeg snakker noe sånn svorsk og sånn, ja, helhet, så å si, hele tiden. Da. Ja, det er vel det som er min språkhistorie. Jeg snakker trøndersk fordi at jeg er født i Trondheim, og når vi får besøk av folk som kommer i Oslo fra slekta vår, så forandrer de vekta mi til østlandsdialekt. Og når jeg drar på Tyrkia en gang, så fikk jeg med noen svenske venner. Så måtte jeg snakke litt svensk for at han skulle forstå meg. Det er min språkhistorie. Elevene leste teksten sine høyt i 4 grupper, fordi at de skulle få høre hverandres språkhistorier. Og det ville også være en støtte for at de skulle kunne tørre å snakke høyt for hele klassen etterpå. Nå har dere delt språkhistorien med de på gruppa deres. Nå vil vi gjerne høre hva dere har kommet fram til. Nå skal en og en få lov til å si et lite poeng fra sin språkhistorie, og kjempefint om dere kommer med eksempler også, hvis dere har forandret på hvordan dere snakker. Da har jeg lyst til å starte med gruppa her, Elias. Ok, jeg snakker en blanding av østlending og trøndersk. Dette er fordi mora mi er fra Trøndelag, og faren min er fra Oslo. Og da har jeg tenkt at vi skulle lage et tankekart. Så da skriver jeg det her, at du på en måte blir litt påvirket av hvor foreldrene dine kommer fra. Foreldrene mine. Så du snakket en blanding. Så det har påvirket deg. Ja, spennende. Kristina? Jeg har foreldre som kommer fra forskjellige steder. At mamma kommer fra Fredrikstad, og så pappa kommer fra Sparbu. Og siden at pappa bodde i Sparbu, så bor jo farmor og farfar der nå, da. Og så når jeg er der, så endrer jeg språket mitt litt, fordi at de er så glad i hvordan de snakker. Og så sier jeg for eksempel, så sier jeg kakskiv i stedet for brødskiv og sånn her. Kakskiv, og det er et særtrekk med Sparbu. Flott, Kristin. Da har jeg lyst til å skrive geografi på tavla igjen. Det gjaldt jo deg også, Elias, egentlig. Men at vi sier at geografi har noe å si. Sånn. Vær så god, Jørgen. Ja, altså, jeg har jo snakket trøndersk i livet mitt, bortsett fra når jeg leker. Da snakker jeg litt sånn lekespråk. Det var et spennende poeng, og det er et nytt poeng som vi kan ha på tavla også. Det at du forandrer språket når du leker.
Da har vi fått mange eksempler på hva som har påvirket språket deres. For noen så er det flytting som har gjort forandringer. For noen så er det TV, at dere har blitt påvirket av hvordan de snakker der. For andre så er det venner, eller hvor besteforeldre bor, eller at dere har vært på ferie, geografi. Så dialekta og hvordan vi snakker blir påvirket av mange forskjellige ting. Jeg valgte å ha et felles tankekart fordi at da blir elevenes stemme hørt for å vise det språklige mangfoldet og for at det kan være en støtte for den fagteksten elevene kan skrive etterpå. Kjempefine innspill fra alle sammen. I målet for timen i dag så sto det at vi skulle ha noen fagbegreper som vi skulle forstå på slutten av dagen. Og alt det dere har snakket om nå, og det dere har skrevet om i tenkeskrivinga, handler om de fagbegrepene vi ser her. Dialekt, sosiolekt, språklig påvirkning og språklige særtrekk. Og da lurer jeg på, er det noen som kan hjelpe meg med å definere hva vi mener med dialekt? Dialekt er hvordan tonefall og språkbegrep utspiller seg på geografisk plassering i landet. Kjempeflott! Akkurat som du sa, Elias, så handler dialekt om geografi. Hvor vi bor i landet. Geografi. Hva kan da sosiolekt handle om? Ja, Robin? At du snakker litt om dem du omgås. Kjempebra. Så dialekt var geografi. Sosiolekt handler om det sosiale, hvem vi er sammen med. Når vi skal se på det med sosiolekt, så er det vel sånn at når vi skal snakke med rektor, snakker dere med, på samme måte med henne som dere snakker med vennene deres? Har du et innspill på det, Ida? Ja, at når du snakker for eksempel med rektor eller liksom eldre folk og sånn, så snakker du litt mer finere i språket enn hva vi liksom snakker til vennene våre. Du sa, når du skal snakke med rektor da, bruker du andre ord når du snakker med henne enn når du snakker med vennene dine? Ja, bruker jo mer sånn slengord. Som er mer kulere nå, da, som har kommet nå de siste tiden, som ikke de, liksom, de eldre skjønner. Liksom. Hvorfor bruker du ikke dem til rektor? Fordi at det kan virke litt uhøflig. Og, sånn. Har du noen eksempler på sånne ungdomsslengeord? Ja, sånn kødding og sånn. Så det er helt tydelig at vi gjør om språket vårt i forhold til hvem vi snakker med. Flott. Så da har vi snakket om dialekt, og vi har snakket om at sosiolekt, at vi forandrer oss i forhold til hvem vi snakker med og hvem vi vil fremstå som. Så har vi et begrep her, språklig påvirkning. Det har vi snakket mye om i dag. Hva er det vi mener med det da? Amanda? Det er jo hvordan du blir påvirket av hvem du er sammen med, og du blir påvirket av miljøet rundt deg. Og... Ja. Så er det et litt spennende faguttrykk til slutt her. Språklige særtrekk. Hva kan det bety? Robin! Nei, språklig særtrekk kommer det noe som kjennetegner en spesiell dialekt. Veldig bra svart. Det som kjennetegner en dialekt. Har du noen eksempel du kan hjelpe meg med? De på Røros, de sier mjølk og potetkak. Og potetkak? Hva er potetkak for noe? Sånn lompe. Lompe? Gjennom tankeskrivinga fikk elevene skrevet ned tankene sine uten å revidere. Nå skal teksten bearbeides og struktureres for å bli en fagtekst. Da har vi kommet fram til fagskriving. Og det som er viktig, det er at med denne teksten så har vi et formål. Den skal nemlig bli i en bok. Vi skal lage en bok som heter Min språkhistorie, som er språkhistoria til 7. trinn. Så de tekstene, de skal publiseres i en bok. Og i fagteksten så er formen mye viktigere. Som vi snakket om tenkeskriving i sted, så var alt lov. I en fagtekst så er det viktig at dere skriver en innledning, at dere har en hoveddel og at dere har en avslutning. Og dere skal begrunne hvorfor dere snakker sånn som dere gjør. Ta med eksempler. Mange kommer fine eksempler i stad. Den fagteksten dere skal skrive skal ha overskriften «Hvorfor snakker jeg sånn som jeg gjør?». Den skriveoppgaven som elevene nå skal skrive har klare rammer og en tydelig struktur og et krav om å bruke fagbegrepene. Dette er for å hjelpe elevene å skrive teksten. Du har brukt overskrifter. Ja.
Og her ser jeg at du har brukt TV og media. Ja. Hva er det det, hvis vi skal bruke et av de fagbegrepene vi har snakket om i dag, hva kunne overskriften ha vært sammen med det da? Sosiolekt. Sosiolekt. Underveis i skrivinga veileder jeg elevene slik at de skal få utviklet tekstene sine. Det jeg da ser på er de kriteriene som er satt og de fagbegrepene vi har jobbet med. Hva har vi lært i denne norsktimen i dag? Dere kan snakke litt ved siden av meg og litt med gruppa, og så kan vi ta det høyt etterpå. Det var litt som seg trekk. Jeg har lært i dag at jeg snakker etter, eller jeg bytter om dialekt etter hvem jeg er hjemme. Tankeskriving kan du gjøre hva du vil med, men fagtekster skal du gjøre det mer orden og ordentlig. Veien videre er at vi skal jobbe mer med tema dialekter. Vi skal også jobbe med elevrespons og lærerrespons for å utvikle tekstene så de blir klar for publisering.